Hvordan ser en mobiltelefon ut i året 2021? Nja, jeg vil ikke akkurat kalle det for en mobiltelefon, kanskje. Jeg tror heller på at vi selv er mobiltelefonene, der man kan oppdatere seg selv til operativsystemet som passer deg og abonnementet du har valgt. Noe slikt er det jeg ser for meg. Skal vi se... Ja, der er jeg. Dette er meg, en 17 år gammel gutt ved navn Fahil Anveri. Jeg er ikke akkurat en designer eller developer da, men det er tanken min jeg vil dele med dere. Nå har jeg valgt å se på de neste avgangene for bussholdplassen jeg står på, og så har jeg åpnet Facebook, of course. Erik har skrevet på veggen min og sier at jeg kan ringe han. Yes, da gjør jeg det, og åpner telefonen med en taster i nummeret. Han har valgt å gå for en vanlig videosamtale denne gangen, ser jeg. Ikke en holografisk samtale som det også har mulighet til. Vi planlegger hvordan vi skal møtes, hva vi skal gjøre senere, hva vi gjorde tidlig opp på dagen, hva vi spiste til frokost, hva vi har på oss. Ja, ok. Ja, dette er i hvert fall slik jeg ser for meg kommunikasjon i året 2021.